Og så var det her en... I forrige år, jeg skulle sykle til jobb, og midt på sletta oppi her, så møter jeg en retriever med en av de hønene jeg skulle opp og vaske i kjeften. Og jeg er så smart, jeg bestemte meg for at det her måtte jeg gjøre noe med, så jeg vrengte sykkelen såpass at jeg bomma rett og slett på den hvide striva. To uden skråning, jækla bratt sånn, ned gjennom badet. Jeg kan tenke faktisk skrensa ned gjennom der en 200-300 meter, før jeg tog ut på en liten kolle, og i grunn møtte nærmeste fjellvegg så intenst at lyset gikk. Og der må jeg vel egentlig ha lagt en... ja, 3-4 døgn før jeg kunne komme til meg av så lys igjen. Jeg fikk kravla meg opp der og kikket meg litt om. Og jeg må si det som jeg spurte meg selv om i den situasjonen da. Det var vel egentlig... og i Hekkfjellet sykkel her liksom. Nei, så sånn var det da.